Velkommen til denne partilederdebatten med de såkalt de andre, som vi kjenner fra valgmålinger, meningsmålinger, og også når det oppsummert valg, så det en sekkepost som heter de andre, og vi lurer ofte på hvem de og hva de mener, og hvorfor de blir kalt de andre. Det partier som har fått så liten oppslutning at de ikke representert i Stortinget. Men de kan ha stor betydning i enkelte kommuner og fylkeskommuner. Så i dette valget vi nå står overfor, så kan det være at disse partiene kan få stor innvirkning og kanskje også bestemme hvilke koalisjoner som kommer til å styre den enkelte kommune eller det enkelte fylke. Vi har satt noen kriterier her. Vi har invitert de partiene som hadde over 2000 stemmer ved stortingsvalget i 2021, minus ett parti, Alliansen, som utelukket fra alle arrangementer i Arendalsuka, fordi de har kommet med rasistiske og antisemittiske uttalelser, og dette gjelder jo ikke bare dette arrangementet, men generelt sett. Det ett parti som har valgt å ikke være med, selv om de fyller kriteriene og var invitert, det Piratpartiet, de ønsket ikke å komme, men de andre partiene, de med oss. Og da har jeg lyst til å invitere deltakerne her. Geir Lippestad fra partiet Sentrum. Arnt Rune Flekstad fra Liberalistene, unnskyld. Cecilie Lyngby fra Folkets Parti, det som tidligere het Folkeaksjonen nei til mer bompenger. Erik Selle fra Konservativt, som tidligere het Partiet De Kristne. Kurt Jonny Heggernes fra Pensionistpartiet. Geir Ugland Jakobsen fra Norgesdemokraterne. Og til slutt Ove Ingemann Waltersø fra Industri- og Næringspartiet. Velkommen skal dere være, og håper vi får en fin debatt her. Jeg har gitt dere en hjemmelekse, og den skal dere svare kort på helt til starten. Og det hvis ditt parti blir en del av en styrende koalisjon i en kommune eller fylkeskommune, hva blir da den viktigste saken dere skal få gjennomført for velgerne? Da kan vi jo begynne med deg, Geir. Tusen takk, og tusen takk for at vi får mulighet til å fortelle hva partiet Sentrum står for. Vi to år siden vi ble stiftet, så vi ganske nye. Viktige, og den viktigste saken for oss, vi bygger jo all vår politikk på FNs bærekraftsmål, bygger ned til kommunalpolitikk, næringsliv selvfølgelig viktig, klima- og miljøpolitikk viktig, men det arbeidet mot utenforskap. Vi har 370 000 uføre i Norge. Mange av de vil og kan bidra mye mer, og det helt avgjørende. Hvordan kan du konkret gjøre det i en kommune? Det vi har sagt som det eneste partiet, av alle partier, ikke bare de her i dag, men også stortingspartiene, det at i de kommunene vi får lov til å være med og bestemme hvem som skal bestemme, så vil vi si at det skal være en menneskerettighetskommune. CRPD, litt sånn kjede langt, men det FNs menneskerettighetskommisjon for mennesker med nedsatt funksjonsevne, og det gjelder rus, psykiatri, nedsatt funksjonsevne og så videre, skal legges til grunn for alle vedtak som gjøres i kommunen. Det ikke nok bare å tenke at du skal få pleie og omsorg, du skal også få pleie og omsorg så du kan delta i aktiviteter, i arbeid, i skole. Da stopper vi deg der. Det, det brukerstyrt personlig assistanse. Det det viktigste tiltaket dere vil gjøre hvis dere blir med en styrende koalisjon. Vi vil, det absolutt konkrete tiltaket at kommunene skal benytte seg av brukerstyrt personlig assistanse og funksjonsassistanse, så flere kommer i jobb og kommer gjennom skolen. Liberalistene, Arnt Rune Flekstad.
Takk, hyggelig å være her. Jeg skal prøve å si det litt kortere enn min kollega ved siden av. Nei, altså vi skal kutte kraftig, merkbart og smertbart for enkelte I forbruket I de norske kommunene. Vi en tid hvor stadig flere må betale stadig mer og få stadig mindre. Drivstoffprisene går opp, det vanskelig å komme seg til det fra jobb. Prisene på maten går opp, og det vanskelig å få maten på bordet. Alt dette folk merker, og samtidig så ser vi at pengene strømmer inn I norske kommunestyrer, fylkestyrer og Stortinget I en skala som vi aldri har sett tidligere. Dette blir helt feil, og I en periode som nå, så det absolutt på sin plass å rett og slett stramme inn beltet også I norske kommuner, og da må man faktisk ta I der det merkes. Ok, hvem skal få nytte av det man ikke samler inn? Altså målet må jo være det å for eksempel fjerne gjeldsgraden som I norske kommuner, I snitt så det 135 000 per innbygger. Det vel rundt regnet 100 000 per skattebetaler. Og renta på det med cirka 5% tilsvarer jo hele summen som folk betaler I snitt I dag I eiendomsskatt for eksempel. Så bare ved å bli gjeldsfri, så har man hentet inn den kostnaden der. Og det andre selvfølgelig også å se på muligheten for å redusere avgiftene, skattenivået I kommunene Akkurat. Ut til innbyggerne. Det skal bli mindre avgifter og skatter til den enkelte innbygger. Så man enklere å få dagen til å gå rundt. Ok. Cecilie Lyngbø, Folkets parti. Takk. Takk for at jeg får komme hit. Vi ønsker jo å kutte all symbolpolitikk, fordi alle politiske arenaer nå jo styrt av symbolpolitikken. Det innenriks, det samferdsel, det utenriks, det energipolitikken, og så videre. Og for på en måte en kommune som Oslo, så har vi da karbonfangst, bompenger, rød asfalt, alle disse tingene, som spiser opp enormt med penger av budsjettene. Og dette det første vi vil kutte ned på, for vi ønsker å ha realisme framfor å bli styrt av ideologi. Og der det masse penger å hente, som man kan da putte inn I eldreomsorgen, en tryggere by, eller hele landet kan bli tryggere, og så videre med psykisk helse også, som etter pandemien, hvor veldig mange yngre sliter. Det 70% mer kriminalitet bare I hovedstaden vår, og det på voldsanmeldelser. Så vi har en veldig, veldig, veldig stor jobb, opprydningsjobb men, å gjøre. Bare for å oppsummere, det du først vil gjøre å kutte ut utgifter til bompenger, karbonfangst og sykkelveier. Ja, så kutte symbolpolitikken. Ja, men det det som det konkrete. Ja, sånn at vi bruker pengene mer fornuftig. Ja, det fint. Da har vi Erik Selle fra Konservativt. Takk for invitasjonen. Nå det sånn at vi har et kommunevalg og fylkestingsvalg, og hver kommune har forskjellige utfordringer. I Finnmark vil kampen mot vindturbiner være vår viktigste kamp. I Bodø vil kampen mot eiendomsskatt være det viktigste. Men skal jeg dra en fellesnevner for hele Norge, så det skolesektoren. En trygg og god skole. Det kom akkurat en rapport om seksuelle overgrep mot jenter I videregående skole, som doblet siden forrige gang det ble målt. Vi har voldsstatistikk I skolen som utålelig. Konservativt vil fjerne rosa kompetanse fra skoleverket. Vi vil gi foreldreretten tilbake. Skole skal ikke ta med barn I Pride, det skal foreldre gjøre. Og vi vil fjerne klimaangsten som drevet av Espen Barth Eide og Nikolai Astrup fra skolen, så vi ikke får barn som faktisk har klimaangst. Og måten vi vil gjøre det på, vi vil gi valgfrihet tilbake til elever og foreldre. Vi vil ha flere privatskoler, vi vil ha anerkjennelse for hjemmeundervisning. Sånn at enhetsskolen hvor barn går igjennom. Mange voksne, sikkert mange av dere som sitter her, har brukt voksentiden på å bearbeide mobbing I skolen. Fordi man hadde ikke noe alternativ enn å bli mobbet I 9 år I skolegangen. Vi vil gi foreldreretten tilbake, vi vil ha en bedre skole, og vi vil ha en trygg skole. Skolepolitikken I sentrum, I stedet for å være med og dele makten. Da har vi... Kurt Jonny Heggernes, Pensionistpartiet. Tusen takk for det, og takk for at jeg fikk lov å komme her I dag. Det den første debatten vi får være med på sånn sentralt hold av litt betydning. Så vi håper dette kan være starten på noe mer. Så når vi fikk oppgaven hjemmeleksen og skulle ta utgangspunkt I en sak, så har jeg valgt å ta utgangspunkt I min egen hjemkommune, som heter Askøy utenfor Bergen. Og dere kjenner jo den debatten som gikk I fjor på denne tiden om forurensing av vann I Askøy. Det var jo på media dag etter dag etter dag etter dag. Vi kom til den situasjonen nå at I vår kommune så har vi en eksplosjon I gebyrsatsene I vår kommune. Fra nyttår nå så steg vann- og avløpsavgiften med 17%.
Vi begynner å nærme oss 30 000 kroner i vann- og avgiftssystem. I tillegg har vi renovasjon og andre avgifter som kommer i tillegg. Så kjenner vi rentesituasjonen til folk, vi kjenner prisstigningen som rundt grunn, drivstoffpriser og andre ting. Det blir en byrde som blir verre og verre å bære. Og spesielt gjelder dette aleneboende og eldre. Fordi at gebyrsatsen i vår kommune og de fleste av landets kommuner går ut fra arealet på boligen du bor i. Ikke hvor mange mennesker som er der. Hun trekker i toalettskåler en gang for dagen. Da tror jeg du må komme til den konkrete tingen du vil gjøre. Ja, helt greit. Vi har lagt et system som vi gjør, vi vil angripe dette en gang etter valget, men dette skal vi få ordne opp i. Systemet som gjør i dag utredningsreglene, de må endres. Og spesielt gjelder dette avskrivningsreglene for vann- og avgiftssystemet. Avskrivningsreglene for vann- og avgift. Yes. Ok. Geir Ugland Jakobsen, Norgesdemokraterne, hva ditt tiltak hvis dere blir med en ledende koalisjon? Takk for at vi får komme. Vi har prøvd i tre år å få plass i rampelyset og blitt stort sett boykottet siden våren 2021 av norske medier, fordi Norgesdemokraterne utgjør en trussel mot det etablerte, som tar seg til rette, fordi det norske demokratiet fungerer ikke. Vi mener at vi må knesette et prinsipp igjen om at politikerne skal tjene folket, og ikke motsatt. Vi har et komplett program som setter Norge og det norske folk først. Ja, men ikke ta hele programmet, nå tar du én ting. Men det viktig å utrede ut fra det. Og det første jeg ville gjort hvis jeg skulle ha noe å si i en kommune, det å innføre direkte folkestyre. I stedet for at vi får politikere som lover noe og gjør noe helt annet når de først kommer til makten, så mener vi at folket skal bestemme hele veien, at vi skal ha regelmessige folkeavstemninger, alla Sveits, og kanskje enda mer raffinert enn det. Slik at det folkeviljen som følges, og ikke sånn som det gjøres nå, for eksempel på Stortinget, hvor man gjør helt andre ting enn det som har flertall i folket. Det veldig lite av det som nå gjøres, som kontroversielt og vanskelig, fra Stortinget, som forankret demokratisk i Norge, og vi nødt til å få snudd den pyramiden, for det skal ikke være sånn at det sitter 169 stykker på Stortinget og tar seg til rette på egne vegne og på utenlandske venners vegne. Men dette skal snakke om kommunene, bare presisere det. Vi vil innføre folkestyre. I kommunene. Folkeavstemninger i kommunene. Ok. Da har vi siste mann. Ove Ingemann Waltersø, Industri- og Næringspartiet. Ja. Tusen takk for at vi fikk komme. Jeg skal være en del kortere, selv om det var noen som brøyt valgløftet sitt allerede borti her, og skulle være kort. Det våre velgere skal vite, det at vi kommer til å være den største håndbrekket i forhold til etablering av vindkraft i kommune-Norge. Vi kommer også til å se at eiendomsskatten det får føtter å gå på ut av kommunen. Og til slutt, eldreomsorg, omsorg fordi vi trenger å ta vare på, det det også. Hva den viktigste saken? Og bare, du skal bare ha en sak? Det bare en sak. Ja, det ikke sikkert du klarer å få flertall for mer enn en, vet du. Ok, men da må jeg velge vindkraftsaken. Vindkraft. Den skal vi stoppe. Det helt på ville videre. Stoppe alle vindmøller til lands og til havs? Til lands og til havs. Ok. Jeg skal bare rette på deg. Det heter vindturbiner, ikke vindmøller. Ja, jeg er klar over det. Men noen av oss kaller det vindmøller også. Ja, det gjør det. Hos oss er det 50 kroner til partikassa hver gang du sier det. Ok. Så nå skylder du oss et par hundre kroner. Men, Waltersø, dere i Industri- og Næringspartiet har jo rett og slett fått vind i seilene. Absolutt. Og ser nå ut til å bryte denne magiske sperregrensen. Nå ikke du stortingsvalg, men det jo interessant allikevel. Så dere jo allerede blitt en del av medienes søkelys, kanskje i større grad enn dere andre i panelet her. Og jeg har lyst til å spørre deg, fordi dere fikk jo mye oppslutning under strømkrisen, når strømprisene ble usett vanlig høye og flere kroner per kilowattime. Nå det jo strømmen gratis. Hva gjør det med politikken deres og med oppslutningen deres, tror du? Ja, vi jo som sagt, vi ikke noe populistisk parti, så sånn vi hadde jo dette med strømpriskrisen i lang tid forveien. Vi så at dette ville komme. Vi så at dette med Acer et feilgrep.
Og så ser vi også det. Du må forklare hva ACER for noe, for det tror jeg veldig få mennesker som vet. ACER jo rett og slett et energi, europeisk energisamarbeid. De samarbeider om et felles kraftmarked. Når vi kobler oss på ACER, så importerer vi prisene, og så eksporterer vi veldig lite kraft I forhold til det markedet trenger. Men vi importerer altså prisene, det sånn det fungerer. Men kan kommunene slippe unna det da? Ja da, her kan kommunene også begynne å hjelpe til og ta grep. Hvordan? Jo, vi må nødt til å oppgradere vannkraftverkene våre. Vi må begynne å presse på de sentrale myndighetene for å endre energiloven og så videre. Ja, det her det masse vi kan også gjøre lokalt. Masse som kan gjøres lokalt. Dere har vedtektsfestet at det kreves minimum 5 års arbeidserfaring og yrkeserfaring for å bli nominert til sentrale verv. Gjelder dette også verv til kommunestyre eller fylkestinget? Neida, der må vi, det står at det til Stortinget. Stortinget? Ja, til Stortinget velger. Og det fordi at vi ganske, begynner å bli ganske oppgitt av et politisk landskap, særlig sentralt. Men hvorfor ikke stille samme kraven I kommunen? Nei, det litt rann, altså vi krever jo selvfølgelig at du skal ha litt rann erfaring, og vi jo ikke akkurat forspent med mye ungdom I partiet, så akkurat foreløpig så ikke det en problemstilling. Nei, dere har erfaring. Ja, det skal jeg love deg. Ok. Ja. Kurt Jonny Heggernes, ja, det lov å ta ordet til replikk. De skal ikke være så veldig lange, men hvis det noen som har lyst til å si noe til det deres kolleger her sier, så det absolutt åpnet for det, og da det fra konservativt først. Jeg har bare lyst til å poengtere at jeg gleder meg over alle som utfordrer det politiske etablissemanget, fordi at vi har fått en maktsentrering I Norge, hvor det jo inhabilitet nesten overalt. Men det som jeg synes spesielt med INP, at de har fått lov til å komme blant annet på NRK-debatten. Partilederne har fått komme der jevnlig, og det klart at da ser du det på meningsmålingene. Jeg har fått 2 telefoner fra NRK-debatten om jeg var klar til å stille. Og jeg svarer jo hver gang at jeg alltid klar til å stille, men så får vi ikke invitasjon. Jeg må avskjære det der, fordi at vi skal ikke debattere NRK her nå. Men vi skal snakke om politikk. Ja. Den politikken som hvis du skal ha replikk, så vil jeg gjerne at du kommer med en politisk replikk til det som innholdet I det Walter Sjøen sier. Da skal jeg gjøre det, og det, jeg synes det veldig fornuftig å sette både alderskrav og maksperiode på Stortinget. Vi har satt 3 perioder som maks på Stortinget, og 25 år som minstekrav for å bli valgt inn på Stortinget. Cecilie? Ja, vi har også satt 8 år. Og det vi også ser at staten nå fører en sånn næringspolitikk hvor du på en måte har en honningkrukke I midten, hvor flere bedrifter da kommer og søker, støtter og av staten, og så bygger de batterifabrikker, eller de bygger Hovin, eller de på en måte bygger annet, sånn som Freier, den batterifabrikken, og så får de 10 millioner kroner I støtte uten å gjøre noe som helst, og dette må stoppes, for det har ingen hensikt for folket, og vi som bor her I landet, det hjelper oss ingenting. Det snudd fra at bedrifter ga en god næringspolitikk og god inntjening til folket, mot nå, at bedrifter snus og suger nå har du beveget deg langt inn I stortingspolitikken og dessverre så det ikke den det ikke den vi skal diskutere her I dag vi skal diskutere kommunepolitikken så Flekstad hvis du skal si noe en replikk til han så må det handle om noe som kommunene kan gjøre eller fylkeskommunene Jeg tenkte å ta opp det som du nevnte I forhold til det med strømpriser og hva man eventuelt kan gjøre konkret I kommunene. Vi vet for eksempel at byggesak lager jo store problemer for folk med tanke på montering av solcellepanel på egen bolig, solfanger og andre typer løsninger. Det jo en vanvittig hinderløype man må gjennom for å få det her på plass. I tillegg så har vi noe som jo et problem I kommunene, men som igjen går litt opp på stortingspolitikken. Det jo problematikken som ligger det med kommunene eier jo mesteparten av strømselskapene, altså strømprodusentene I Norge. Og det en stor potensial som ligger der å bygge ut. Problemet at skal de stenge ned I kraftverkene, så får de ikke lov til å bruke av de midlene de har tilgjengelige med tanke på lånegrense sånn som ligger der ute. Fordi at da det det ikke en ny investering, det vedlikehold. Okay, så det ofte ender det opp med at man driver og har det her turde opp mot staten hele tiden. Geir, skulle du si noe kommunalt? Ja, kommunalt det jo det vi
er her for. Og det som jeg gjerne vil si til dere som vurderer hva man skal stemme, det tenk ordet troverdig. Troverdig. Vi i partiet Sentrum har ikke tenkt å gjøre noen revolusjon ute i kommunen-Norge. Det helt sikkert. Vi tenker at det systemet vi har fint, men hvem vi prioriterer skal vi endre. Og når vi snakker om å prioritere, for det jo veldig mange her, eldre, funksjonshemmede, psykisk utviklingshemmede, rus, psykiatri, så det flott at man sier, men troverdig, det må også være inntekter for å gjøre det. Så når man samtidig sier at vi ikke skal betale eiendomsskatt, ikke skal betale mindre skatt, kommunene som kraftkommuner ikke skal ha inntekter fra kraftselskapene sine, så blir det mindre penger i kassa til å gjøre disse tingene. Og jeg har sittet i et kommunestyre i 4 år, det lite penger i alle kommuner. Så vil du ha mer eiendomsskatt for eksempel? Nei, vi fornøyd med eiendomsskatten som men vi må ikke, altså når man sier at man skal spare penger på ikke ha bompenger, altså bompenger ikke, inntekt. Men ikke noe mer ned i eiendomsskatt fra partiet Sentrum? Nei, vet du hva? Min politiske engasjement handler ikke om at jeg skal betale 500 kroner mindre i år i eiendomsskatt. Det handler om at Ola, som sitter i rulleskolen, skal komme seg hjem skolen og greie å få utdannelse og få seg en jobb. Ok, det veldig... Klart tale. Der var det. Der var det flere som ville ha replikk. Jeg tror Erik Selle var først. Ja, det lett å si at jeg kan betale eiendomsskatt når du sitter i en veldig godt betalt jobb. Problemet i dag at namsmannen samler inn flere og flere eiendeler, stenger flere og flere hjem. Små og mellomstore bedrifter går faktisk i økende grad konkurs. Og problemet med å diskutere bare kommunepolitikk isolert jo at vanlige mennesker som bor i kommunen får noen konsekvensene av den galskapen som har blitt ført på Stortinget i lang tid. Men for en pensjonist som har spart boligen sin og skal skatte av en fast verdi som ikke cash i eiendomsskatt, det et offentlig ran. Og det som men kan vi da slå fast at dere i konservativt vil ha vekk eiendomsskatten? Ja, helt klart. Hele eiendomsskatten? Ja. Og så kan man redusere... I alle kommuner? Alle kommuner. Ok, Cecilie. Ja, jeg skulle bare si det at kommunepolitikk da, Hafslund jo i Oslo. Der har de lederlønninger på 4,9 millioner, bare han ene lederen. Og så har de brukt 24,3 millioner til resten av styret og ledelsen. Det finnes ekstremt mange sånne styrer som tar veldig mye penger for da Oslo kommune. Du har Hafslund, du har Ruter, du har flere sånne kommunale selskaper som vi kan kutte ned på. Vi må ha realisme, og det det jeg sier også når dere skal gå ut og stemme på et parti. Realisme. Hva det som realistisk? Hva det som gjør at vi kan leve et godt liv med alle disse eldre, BPA, alt det som skal til, for at vi også skal sitte igjen med litt mer i lommeboken, sånn at vi også kan kunne klare å leve et liv, og vi også nei til eiendomsskatt. Ok, nei til eiendomsskatt, og ned med lederlønninger i alle kommunale etater og bedrifter. Ja. Fleksne? Jeg husker før 2019-valget så stod Raimond Johansen i Oslo og messet om det at hvis vi ikke innfører eiendomsskatt, så kjenner det til å gå utover skole, helse og omsorg. Og det var litt det samme budskapet jeg føler som kommer fra min venstre side her. Interessant nok så brukte jo da Oslo kommune, eller det var før 2019, men i alle fall brukte Oslo kommune mer enn de pengene de hentet inn på eiendomsskatten, på å drive oss og kjøpe inn kostbare boliger i Oslo kommune, som for så vidt du var det stod i spissen for også. Og det interessante da jo at hvordan påvirker det skole, helse og omsorg? Det å kjøpe private boliger som man bruker skattebetalernes penger for å by mot skattebetalerne, sånn at prisen går opp enda mer i Norges største, mest kostbare eiendomsmarked. Det masse man kan ta tak i som ikke har noe med skole, helse og omsorg. Det bygges kostbare, dyre symbolbygg. Det kastes bort penger på fjas. Man kan bare ta en besøk på Sløseriombudsmannens Facebook-side. Det uendelig vi bruker penger på masse tull. Og da kan vi prioritere skole, helse og omsorg, for det her konkurrerer nettopp mot det. Ok, Geir Ugland Jakobsen. Jeg tror det ikke hele seg litt opp fra det vi i næringslivet kaller. Vent litt grann, ta det om igjen. Og da en annen Geir, ja. Nå må dere bare roe dere litt ned. Nå det Ugland Jakobsen som snakker. Hev oss litt opp over det som man i næringslivet kaller micromanagement. Man nødt til å se på makrofaktorene, hva som ligger premissene for den politikken som kan føres. Jeg stiller som førstekandidat i Oslo, og noe av det vi vil ta fatt i der, blant annet å få bukt med den kommunale sløsingen, som enorm i Oslo. De bruker vanvittig mye penger, har tredoblet gjelden, og hengt seg opp i en politikk som langt fra alle byene enige i, faktisk et mindretall. Det ikke bra. Det de gjør,
blant annet å styre hardt etter klimanarrativet, som Norgesdemokraterne veldig uenige i. Og jeg må få lov å si det, at man nødt til å ta det opp til debatt. Og som medansvarlig I en kommune, så vil jeg tatt det med en gang og fått det premisset lagt dødt. Vi skal ikke styre etter at det, I henhold til at det en klimakrise, for da bruker vi alle pengene på det og tar gale beslutninger på løpende bånd. Okay. Ja, og det samme gjelder immigrasjon. Jeg må få lov å nevne det. Der den myte. Du skal få lov å snakke mer senere om disse tingene. Jeg vil bare høre med Industri- og Næringspartiet Dere kan jo kanskje komme på vippen I Oslo, I hvert fall noen meningsmålinger tyder på det. Hva sier du til dette med å stramme inn på lederlønninger og det som noen kaller fjas, klimatiltak, eiendomsskatt? Hva deres holdninger der? Ja, det klart at alle organisasjoner må snu på hver stein for å finne penger. Og det helt riktig som Geir Lippestad sier, altså kommuneøkonomien I dag, Den ikke noe å rope hurra for. Ja, vil du øke eiendomsskattene? Absolutt ikke. Vi ønsker oss en nedtrapping av eiendomsskatten. Og gradvis nedtrapping? Ja, og først og fremst fordi at eiendomsskatten den svært usosial. Den tar ikke hensyn til inntekten. Så her sitter man og betaler egentlig en skatt på noe som man aldri eller ikke kommer til. Ok, ja, greit. Men nedtrapping av eiendomsskatten. Absolutt. De andre tingene, klimatiltak... Ja, det jeg vet ikke hva jeg skal kalle det på Klemmesrud, om det kan kalles et klima. Ja, hva du? Du for eller mot det? Absolutt imot. Imot. Det skal ikke være noe karbonfangst på Klemmesrud I Oslo. Det kommer ikke til å gå inn for. Nei. Og det andre fjaset, har dere også tenkt noe på fjas? Det noen penger å hente der? Nei, jeg vil ikke bruke de ordene der, jeg får stå for han og kalle det fjas. Jeg har stor respekt for alle kommunepolitikere som virkelig legger tid og alle ressursene sine ned I å hver dag jobbe for kommunen. Så at det fjas, men ja, det enkelte prioriteringer som man må se seg litt rundt. Og dette her monner ikke det jeg sier nå I det hele tatt, men det sier noe om hvor gærent det på veien. Og det at du kan søke om tilskudd for piggdekk på sykkelen din. Da begynner du å gå litt langt utenfor det kommune skal drive med, men I hvert fall vi da. Da skal vi til Pensionistpartiets Kurt Jonny Heggernes, for jeg har lest I programmet deres at dere vil ha tannlegekontor I hver kommune, stemmer ikke det? Jo da. Hvordan vil dere tvinge tannleger til å bo I Modalen og Utsira kommuner? Dersom vilkårene og de ordningene omkring dette gode nok, så vil de nok gjøre det. For vi har mange kommuner, jeg sitter I Fylkestinget I Vestland, vi har mange utsatte kommuner I dag som har tannlege. Så det ikke det som problemet. Jo, men altså, Utsira har 200 innbyggere, trenger de en egen... Jo, men det så fint han ambulerer, du bør ikke være der hver dag. Det kan ikke være der hver dag? Kontoret kan være der. Du skal ha en ambulerende tannlege? En ambulerende tannlegetjeneste. Hvorfor det et av deres viktigste saker? Fordi at vi har gått til at tannhelse en del av kroppen. Og da må det være tilgang for både de eldre og andre å komme til I nærområdet der de bor. Men jeg hadde også veldig lyst til å si noe om, jeg har ikke fått sjanse enda på kommentaren som gikk på dette med eiendomsskatt, hvis jeg kan få lov til det. Ja, du kan få si noe om eiendomsskatten også, ja. Ja, fordi at vi pensjonistpartiet imot eiendomsskatt. Jeg skal si litt om dette fra egen erfaring. Jeg har satt det nå på... Ikke fortell, altså, jeg tror vi holder oss til at dere mot eiendomsskatt, da. Ja, jeg har fått fjernet eiendomsskatten I vår kommune. En kommune okay, som 5 millioner... Men jeg har lyst til å stille deg et annet spørsmål. Ja. Dere sier I programmet at dere reagerer på seksualundervisningen I barneskolen. Ja. Hvorfor det viktig for et pensjonistparti? I vårt parti så har vi to kjønn I Norge. Så vi kan ikke ha den undervisningen som pågår I norsk. Hvorfor det viktig for et pensjonistparti? Hva tjener pensjonistene på dette? Nå stigmatiserer du pensjonistpartiet som et parti for pensjonister. Vi et parti for alle. Vi har et fullverdig partiprogram. Så dette finner jeg ikke at du stigmatiserer pensjonistpartiet på denne. Ok. Da kan vi gå rett til Erik Selle, fordi dere mener også noe om slike ting. For eksempel, du nevnte at dere skal få vekk rosa kompetanse I skolen. Hva det for noe? Vet du ikke hva rosa kompetanse Nei, jeg tror du skal fortelle alle her hva det for noe.
Ja, altså rosa kompetanse undervisning i skolen som baserer seg på at ikke det finnes to biologiske kjønn, og som forvirrer barna våre. Og i hele min reise i denne valgkampen, så det den saken jeg møter ute blant besteforeldre, og foreldre som utrolig bekymringsfullt. Vi mener at organisasjonen FRI ikke skal undervise i den norske skolen, og vi vil ha vitenskap og fakta tilbake til barna, og vi mener som pensjonistpartiet, at å innføre den type altså vi vil holde barna fri, la barn være barn. Vi vil ikke ha seksualisering av barn. Men er dere mot seksualundervisning i barneskolen? Jeg tenker at seksualundervisning sånn som det en gang var på slutten av barneskolen i ungdomsskolen, det helt riktig, og det bør det være. Men det jo ikke det det nå. Nå det en ideologi som har inntatt skolen. Ja, dere mot den type undervisning som gis i dag, det sånn å forstå? Vi mot det innholdet som gis i dag gjennom organisasjonen FRI og Rosa kompetanse. Men det jo ikke organisasjonen FRI som underviser barna. Ja, men det der kompetanse, det der materialet kommer fra. Walter Sjø? Ja. Nei, jeg må få lov til å ta litt avstand fra det der, for det handler... Altså, jeg helt enig i det at hvordan du innviser og hva du sier og så videre, det må inn i en læreplan, en god kontekst. Men jeg tror vi også må lære, og da spørs det hvor små barna jeg vet ikke hvor generaliserende du snakker om, at dette skal helt bort fra skolen, det skal holdes hemmelig for skolen, at det finnes mennesker med andre preferanser og så videre. Så at det begynner også å sensurere dette her. Og det handler ikke om å seksualisere barn, denne undervisningen her. Det har det aldri handlet om. Vi må holde tunga litt rett i munnen her, altså. Geir Lippestad. På partiet sentrum så er jeg troverdig sted, nå sier jeg mangfold. Og etterpå kommer jeg til å si kunnskap, men mangfold. Altså, mange, og jeg hører Industripartiet, er litt mer nyansert på det, så det fint, men altså dere... Selvfølgelig vet stort sett hele Norges befolkning forsker på mann og kvinne, men i noen tilfelle, og for mange mennesker som transpersoner, så dette et ekstremt viktig sak. Det vært mennesker som har vært diskriminert, utelukket, mobbet, ja til og med forfulgt i generasjoner. Men da må jeg spørre deg, er det en viktig sak i kommunene? Selvfølgelig. Det at man lærer i skolen om at du har et han, og du har et hun, og du har et hen, det enormt viktig for barna våre. Ok, Geir Rugland Jakobsen. Ja. Det vi inne på nå, det woke-politikk. Det det som i ferd med å ta knekken på USA, og vi må si nei til woke i Norge. Det som vi har sett nå en måneds pride-feiring med påprakking av alternativ til kommunepolitikken. Det kan vi ikke akseptere. De blir forvirret og deprimert, og det skal vi ikke ha. Vi skal ikke ha den normoppløsningen som vi ser i kraft av woke. Ok. Aldri. Flekstad. Det noen år siden jeg gikk på norsk offentlig grunnskole, men en ting jeg husker og merket veldig godt i løpet av de årene selv også, var at jeg fant meg ikke til rette. Og det nok mange andre som har så kjent på. Det man kan da oppnå og gjøre og ha et større fokus på i norske kommuner, å åpne og ha en ja-holdning til etablering av alternative skoler. Alternative skoler med så alternative tilbud som mulig, slik at foreldrene som kjenner sine unger best i samråd med sine barn, kan finne den skolen som passer de best. Om det en stor skole, om det en liten skole, og hva de fokuserer på, hva gjelder pedagogikk, eller hva det måtte være for noen ting. Ok, mer fritt skolevalg. Lyngby. Ja, mer fritt skolevalg. Jeg skulle egentlig bare kommentere den forrige saken, hvor vi snakket om mangfold. Og jeg synes jo også vårt parti står inne for at det skal være mangfold. Vi alle ulike mennesker, vi har ulik ryggsekk, vi har ulike måter vi lever livene våre på, og det at skolene da og barn lærer om dette, det synes vi utrolig viktig. Og så kan man selv ta stilling når man blir voksen, okay. Hva man ønsker. Og jeg skal bare så si det at i Oslo så har vi også noe som heter Stolt og Fri, som har et arbeidsutvalg som jobbet i 2 år for å fremme dette i Oslo kommune, for at det skal bli mindre mobbing, for at det skal være akseptabelt å være den du ønsker å være. Og det den utviklingen vi på vei til å få, og det må vi respektere. Her ser vi klare skillene mellom partiene, men vi går tilbake til konservativt igjen, men nå skal vi ikke snakke om rosa kompetanse, men jeg skal spørre deg, hvorfor hjelper det for vanlige folk å fjerne grunnrenteskatten på vannkraft?
fordi at du produserer mer kraft i det vi allerede har. I senest Finansavisen i går så sto det om viktigheten å produsere mer av den vannkraften vi har. Var oppe på Vestlandet, der produserer de 70% av kapasiteten i vannkraft, fordi grunnrenteskattene gjør at de kan ikke produsere. Ja, det derfor de ikke produserer mer? Har de ikke noen andre årsaker, tror du? Pluss at man ikke effektiviserer i Alta-utbyggingen, så står det et ledig hull hvor man kan ha 3 turbiner i stedet for 2 turbiner. Vi har en uutnyttet ressurs i ren vannkraft. Norge ble en grønn nasjon for 100 år siden, da vi gikk fra kull til vann. Men grunnrenteskatten gir jo masse inntekter til både kommuner og til staten. Jo, men det som grunnrenteskatten på fiskeproduksjonen og på vannkraften, det vi må ha en skattelovgivning som gjør alle politikerne på Stortinget som ikke her, sier at nå må vi sette opp vindturbiner i hele Finnmark for å få mer kraft. Jo, men det har ikke noe med grunnrenteskatten å gjøre. Jo, da fjerner du grunnrenteskatten, så kan de produsere mer. Ok, Walter Schaar, du har en kommentar til det. Ja, jeg vil bare hjelpe litt her, for det ble litt... grunnrenteskatten for vannkraftverkene, den innrettet på en litt gæren måte, sånn at den faktisk en brems i forhold til oppgradering. Så at vi må innrette den grunnrenteskatten på en litt annen måte. Men du vil ikke fjerne den? Nei, ikke nødvendigvis, for det er en stor inntekt, altså kanskje den største inntekten for kommunen. Sånn at, men den må tidvis være litt mer fleksibel i forhold til ren oppgradering av vannkraftverkene våre. For sånn som det nå, så blir ikke vannkraftverkene oppgradert på grunn av feil innrettet grunnrentebøter. Så dere vil ominnrette? Ja. Ja. Cecilie, nå skal vi snakke litt om bompenger, for det er du opptatt av. Ja. Hva kan kommunestyrer og fylkesting gjøre med bompenger? Hva de kan gjøre, de kan slå det, sette på null. Hva sa du nå? Nei, men det var spørsmålet ditt. Ja, spørsmålet er, hva vil dere gjøre? Altså, dere... Nei, du vet at vi vil at staten skal ta mer ansvar. Du har noe som heter... Mer ansvar eller alt ansvar? Alt ansvar for veinettet. Ingen bompenger. Ingen bompenger. Uten bilen stopper Norge. Vi har infrastrukturfondet som har ligget brakk i flere år, som kan dekke alle bompengene bare med rentene på infrastrukturfondet. Nå vet jeg at regjeringen har sagt, og de skal ha det til høring nå i desember, om det skal legges ned eller ikke. Der ligger det milliarder med penger som hele tiden forenter seg, akkurat som oljefondet. De pengene kan vi bruke til infrastruktur, og får du ned bompenger, så får du ned bitte lite grann av alle de avgiftene og utgiftene som rammer familier og enslige i dag. Du har høyere matvarer, du har høyere renter, alle disse tingene. Får vi ned litt, så kan vi få ned litt og litt, sånn at vi kan få en bedre hverdag. Og uten veinettet så stopper Norge. Ok, men hvis det blir bompengefritt, så kan det kanskje resultere i at det blir... flere biler på veiene, det skal vi ikke se bort fra. Nei. Men dere er jo også mot å bygge ut bybane. Hvorfor det? Det er jo et alternativ til å sitte i kø på veien. I Bergen, tenker du på? Det står i programmet i Bergen, ja. I Bergen, ja. Ja, for det er jo smykke i Bergen. De ønsker ikke å ødelegge den brygga som er der og ha bybanen rundt der. De ønsker at den legges andre steder, at den legges rundt. Ja, men det står ikke det i programmet. Det står nei til mer bybane, står det i programmet i Bergen. Ja, og det går jo på den bybanen som skal gå over brygga i Bergen. Det er jo der det kommer fra. Og det ønsker man i Bergen. Ja, men da er det jo for bybanen, men skal bare ligge et annet sted, altså. Nei, altså nå er det jo snakk om i Bergen at den skal gå gjennom brygga, og det har vi sagt nei til. Det har ikke kommet noe alternativ. Så dere er ikke mot bybaner prinsipielt? Nei, det er vi ikke. Ok, det er bare bryggen i Bergen. Det gjelder akkurat den i Bergen, for den skal ikke gå over bryggen. Ja, for dere har publisert program for 3 kommuner, Stavanger, Bergen og Oslo. Så dere er ikke mot bybaner andre steder? Absolutt ikke, og i Stavanger så har man på en måte jobbet da med å få en gratis buss. Ja, og det har vi jo fått gjennom i Stavanger. Ja. Ja. Har dere program for flere enn de 3 kommunene? Ja, vi har for Oslo også, har du ikke fått det? Oslo, Bergen og Stavanger har jeg fått. Ja, ja da, vi har også for Viken og en del bydeler i Oslo. Ok. Også, ja. Så men dere har ikke så mange kommuner lenger, altså? Jo da, vi er like mange kommuner som vi var i stortingsvalget 2021, men vi har mange flere enn vi var i kommunevalget 2019. Ok, Erik Selle, du hadde en kommentar her. Ja, en kort kommentar. Vi konservativ ble stiftet som en lokalliste i Bømlo i 2011. I år stiller vi da i 62 kommuner og i alle fylker, og vi var det første bompengepartiet. Vi gikk dør til dør på Bømlo og var mot bompengene på trekantsambandet, fikk 6,5%.
kom inn i kommunestyret med to mandater. Jeg tror det norske folk har fått nok av bompenger. Geir Ugland Jakobsen I Norgesdemokraterne. Hvem dere mot vindturbiner? Ja. Dere vil rive de som også. Hvem skal betale for det? Det ikke noe... Ja, altså det utbyggerne, eller staten, som må betale. Det gjort en tabbe ved å plassere vindturbiner I norsk natur. Det gjort en generaltabbe, og da vi inne på grunnrenteskatten. Det burde ha kostet å ta seg til rett I allmenningen. Jo, men nå snakker vi ikke om det, som har skjedd. Det, det beslektet. Jeg spør deg hvem skal betale for det, og du sier da staten. Ja, hvis staten har lagt... Hvem statene? De har delt ut konsesjoner med rund hånd, til sine venner I vindkraftbransjen, og de får vær så god å rydde opp etterpå også. De? Hvem staten? Statssekretærer. Hvem som eier staten? Det det norske folk som eier staten. Ja, og det da det norske folk som skal betale for å rive alle disse vindturbinene? Ja, og vet du hvordan vi skal klare det? Vi skal kutte I offentlig sløsing. Norgesdemokraterne har regnet ut at vi kan spare 500 milliarder kroner hvert år på å kutte forbruk I det offentlige. Du kutter ikke bare... Og det vil ikke ramme vanlige tjenestemottakere. Hvis du tar bort de eksisterende vindturbinene, så kutter du jo I strøm også. Det blir jo mindre strøm til husholdningene. Det noe lurt da? Nei, vi har tilbake naturen vår. Ja, men på mindre strøm. Som andre har sagt her, vi kan bygge ut vindkraften. Vi kan ta ut 30% mer av vannkraften. Vi kan ta ut 30% mer av den. Altså du vil fjerne alle vindturbinene, og så bygge ut vannkraften? Ja. Og kjernekraft. Vi vil også satse på kjernekraft. Kjernekraft, sier Lyngby. Vil du også ha kjernekraft? Kjernekraft ikke avvisende til, men Norge trenger ikke mer kraft. Vi behøver ikke å sende alt til et bunnløst sluk ned I Europa, fordi Angela Merkel har lagt ned atomkraftverken I Tyskland. Det ikke vår business. Ok. En kort, jeg skal stille deg flere spørsmål, for du var inne på et tema som synes var viktig for deg, men først til Valtersø. Hva synes du om dette her med å rive ned alle eksisterende vindturbiner? Dere også for det? Ja, dessverre så har naturen vårt blitt voldtatt på en særdeles... Ja, men det var ikke det jeg spurte om. Jo. Vil dere rive ned vindturbinene? Og dere prøver å begrunne det med at hvorfor gjør det, men jeg kan bare svare ja. Ja, svaret på det. Det ønsker vi også. Industri- og Næringspartiet og Norgesdemokraterne vil rive alle eksisterende vindturbiner. Og Folkepartiet, det flere som vil rive vindturbiner? Vindturbiner skal ned. Og det konservativt. Hvis jeg får... Si hva vi mener. Ja, jeg regner med at ikke du vil rive det. For det ikke så mange vindturbiner I Oslo I hvert fall. Nei, men jeg har sagt mangfold. Ja, på partiet sentrum så har jeg sagt mangfold, og jeg har sagt troverdig, og nå sier jeg kunnskap, ikke sant? Man snakker om offentlig sløsing. Jeg synes du inne på spørsmålstillingen. Man skal bruke enorme penger på å rive vindturbiner, som gir strøm, som gir lavere pris på strøm, og som gir landet vårt inntekter. Man skal fjerne bompenger som ikke bare gir inntekter, som man kan bygge ut trikker, T-baner, men som også gjør at ungdom, unger, familier kan bo I byene våre. Det forhold til vindkraft. Altså, miljøspørsmålet, det mulig de ikke tror på forskere, og mulig ikke tror på kunnskap, men det gjør sentrum. Det fint, da stopper vi deg der, fordi at nå skal Geir Ugland Jakobsen få lov til å snakke om noe han gjerne vil snakke om I innledningen, og det innvandring og immigrasjon. Så fint. Og da spørsmålet mitt, sier dere også nei til at kommunene skal ta imot flyktninger fra Ukraina? Nei, ikke nødvendigvis. Det gjør vi ikke. Men vi vil gjerne en mistolkning av FNs flyktningkonvensjon til livs. For det står ingenting der om at flyktninger skal ha permanent opphold. Hvis vi ikke hadde praktisert dette med permanent opphold og integrering for alle som kommer til Norge, så hadde vi kunnet hjelpe mange flere. Men nei da, de skal komme inn, og så skal de få permanent opphold, og de fleste av dem, mange av dem skal bli forsørget resten av livet I Norge. Da stopper det seg selv. Vi blir I stand til å hjelpe langt færre enn vi ellers kunne ha gjort. Okay. Klart vi kan hjelpe. Men hva vil du gjøre I kommunene? I kommunene der vil jeg først og fremst sørge for at min kommune ikke faller I den fella, at de på grunn av noen sølvpenger helt til starten, for det staten subsidierer de første årene for flyktningene, tar inn og sier ja til flyktninger som kanskje til dels blir boende og blir et enormt pengesluk for kommunen. Men det vil også ukrainske flyktninger bli? Ikke nødvendigvis. Ikke nødvendigvis. Hvorfor ikke? Nei, for det kan hende at de har lyst til å reise hjem igjen, og særlig hvis vi setter det som betingelse. Ok, du vil sette det som betingelse. Ja. Ja, for det ikke noe snakk om lyst da lenger. Det det betingelse. Det ikke noe menneskerett å bo I Norge. Ok. Cecilie? Jeg bare tenker at
Det er viktig å si at vi må hjelpe folk, og det er viktig å si at vi må integrere de som kommer til landet vårt, om det kommuner, Oslo, Bergen, hvor det nå enn de kommer, så det viktig at vi integrerer de på en skikkelig måte, og det føler jeg feiler litt nå. Vi nødt for å få de med og være en del av det samfunnet de kommer til, og så må vi selvfølgelig hjelpe krigsflyktninger, der vi helt sånn, og så må det være sånn som det nå. Vi skal ikke gjøre noen endringer i forhold til det staten har på innvandringspolitikken. Du vil ikke gjøre noen endring i innvandringspolitikken? Nei. Nei. Og ikke du heller, Geir? Partiet Sentrum et menneskerettighetsparti og et rettssikkerhetsparti. FNs flyktingkonvensjon skal stå der, og den skal stå der i kriser også. Og det klart at de som søker asyl, det vi snakker om, de skal vi motta. Og spørsmålet jo ikke om vi skal motta folk som søker rettmessig asyl, men hvordan vi behandler dem når de kommer. Og vi må også slå et slag for de som, vet du hva? I Norge så bor det 1600 mennesker som såkalt i limbo. De har hverken fått opphold eller kan sendes tilbake. De får ikke jobbe, de får ikke bo, de får ikke helsehjelp. Det mennesker som går blant rundt oss. Dette ressurser, mennesker ressurser. Slik at flyktning- og asylpolitikken vår, den må faktisk endres betydelig i måten vi behandler dem når de kommer. Som mennesker, som ressurser, de skal inn i skolen, inn i kommunen og inn i arbeid raskest mulig. Og da vil jeg slå et slag for at tid i mottak må bli mye, mye kortere. I Oslo kommune, når vi var der, så fikk vi til et mottak hvor man kom rett inn i en bydel. Altså ikke et mottak hvor man utenfor alle systemet, men rett inn i en bydel. Ungene kom rett på skolen, foreldrene kom rett ut i arbeid, helsetjenestene var der med en gang. Inkluderingen... Ok, jeg tror vi stopper det der. Vi skjønner at partiet Sentrum og Norgesdemokraterne har litt motsatte synspunkter på dette. Det en grei avklaring. Er det noen andre av partiene som støtter Norgesdemokraterne i dette spørsmålet? Altså jeg vil si min eget standpunkt. Ja. Ja, altså, vi ser i Europa en innvandring som i ferd med å skape et ny virkelighet i Europa. Sylvie Listhaug skal ha honnør for at hun dro til Sverige og påpekte virkeligheten der. Da ble hun skjelt ut. Problemet med innvandringen til Europa i dag, det at du har disse etablerte partiene som ikke her i dag, pluss store deler av media. Jo, men nå snakker jeg om kommunene. Nei, men dette bakgrunnsteppet. Ja, det skjønner jeg. Men hva vil du gjøre i kommunene? Jeg mener at i kommunene, så, altså, du må skille mellom innvandring og flyktninger. Vi må stramme inn innvandringen, det man kaller henteekteskap for eksempel, hvor man har bodd i Norge og du henter ektefelle fra det landet du kom, det må vi se på. For flyktninger noe helt annet enn den innvandringen vi har hatt. Og flyktningeproblemer, det jeg har jobbet i Afrika nå i 10 år, jeg har jobbet internasjonalt hele mitt liv. Det mange, mange mennesker som lider i denne verden. Det kasteløse i India i mange, mange millioner. Alle kan ikke komme til Norge. Men de som kommer til Norge, de skal vi behandle ordentlig. Og der jeg helt enig med Geir at vi kan ikke ha en situasjon hvor folk i limbo i landet. Okay, og så Flekstad. Må man gjøre noe med økonomien. Fordi at man har i kommuner nå hvor man har brukt liksom en populistisk tilnærming sagt at vi tar imot flyktninger. Og så har de økonomi i 5 år, og så går det galt, sånn som det gjør blant annet i Sarpsborg, hvor man har store utfordringer. Ok, og det må vi se da det Flekstad som bor. Selv så jobber jeg et sted på en arbeidsplass med nesten 20 nasjonalitetsbakgrunner. Og jeg merker jo og ser den verdien som ligger i det, litt sånn som du snakker om også. Det her iboende ressurser. Det mennesker som bør få muligheten til å skape sitt eget liv og stå på egne ben, ikke minst. Jeg synes jo det litt spesielt at mange kommuner så får jeg inntrykk av, og det her etter å snakke med mange som har opplevd det selv også, at de får mer hjelp og bistand når det kommer til å gå inn på kommunale tiltaksløsninger og subsidierte tiltak for å på en måte få en eller annen form for kommunal inntekt, enn de får med hjelp til å overvinne det byråkratiet og det som kan oppleves som veldig vanskelig i Norge, sammenlignet med det landet de kommer fra, for eksempel. Jeg skulle gjerne sett at det her var snudd. Enkelte kommuner flinkere enn andre, og da bør man jobbe videre med det. Det har veldig, veldig mange Røde Kors og Kirkens Bymisjon og Frelsesarmen. Nå ba ikke du om ordet, Lyngbyen. Jeg skulle gjerne sett mer av det. Jeg bare levde meg inn i... Og folk uten jobb, det tror jeg det absolutt viktigste integrasjon. Jeg skal gå videre på liberalistene, for dere har et standpunkt som jeg tror dere alene om blant alle partier i Norge. I programmet så står det at kommuner skal tillate drift av private bordeller. Oi. Av alle ting å plukke ut var det ganske interessant. Og så spørsmålet mitt. Hvorfor skal det være opp til kommunen å bestemme dette? Det vel heller at det burde ikke være opp til kommunen å nekte og at det kunne etableres.
Og der ligger jo litt av grunnkjernen på en måte verdien da, I partiet vårt. Vi skal ikke ha en stat, vi skal ikke ha en kommune, vi skal ikke ha en fylkeskommune som skal gå rundt og moralisere og fortelle folk hva de bør og ikke bør gjøre. Selv om jeg personlig motstander av noe og ikke liker noen ting, så skal ikke jeg bruke min makt som hverken velger eller politiker eller hva det måtte være for noen ting, for å forhindre andre for å ta valg jeg uansett måtte synes positivt eller negativt. Så du går inn for at det blir private bordeller I kommunene? Jeg personlig vil ikke forhindre det. Det litt det samme som I rusmiddelspolitikken vår. Vi vil også fjerne forbudslinja og straffelinja når det kommer til rusmidler, men jeg går ikke rundt og promoterer eller ønsker at folk skal ta heroin eller hva det måtte være for noen ting. Har dette, kan dette standpunktet ha sammenheng med at det ikke finnes en eneste kvinne I sentralstyret I liberalistene? I disse dager skal man ikke anta kjønn. Da hørte jeg ikke hva du sa. I disse dager skal man jo helst ikke anta kjønn, bare så det sagt. Men nei, altså, vi skal kunne si det sånn at vi skulle være ned, gjerne hatt flere, men vi velger også folk på bakgrunn av hvem som ønsker å stille. Og vi veldig strenge motstandere av å tvinge både kvinner og menn til å gjøre ting de eventuelt ikke ønsker. Ja, nå tror jeg konservativt har noe å si om disse private bordellene. Ja, bare med tanke på siste setning her, så det vel en del kvinner I de bordellene som blir tvunget til å gjøre ting de ikke har lyst til å gjøre. Og det ønsker vi selvfølgelig skal være forbudt. Og jeg synes at det sikkert litt hensikt å prøve å få litt frem forskjell på også. Og det klart at å innta et standpunkt som faktisk legger til rette for trafficking, det synes jeg helt forferdelig. Lyngby. Ja, jeg skal bare si det at jeg har jobbet som frivillig I 15 år. På noe som heter Natthjemmet, kirkens bymisjon, nettopp med prostituerte som ikke har noe sted å være, og der får de være en natt, og de får litt fri fra gaten, sånn at vi kan godt snakke sammen litt etterpå om hvordan det å jobbe på et bordell. Så skal jeg fortelle deg litt hvordan disse damene har det, for jeg skal love dere at de har det ikke så veldig bra, og det Oslo trenger flere hjem for prostituerte og narkomane, hvor de kan få litt fri fra gaten, for det et hardt liv, og vi må strekke ut en hjelpende hånd. Geir, ja. Nå det min tur. Det vi diskuterer her jo sekskjøploven, ikke sant? Som setter forbud mot å selge sex, altså bordeller. Og du legger vekt på at det bør være rett å kjøpe ikke, ikke selge, men å kjøpe. At man kan kjøpe og gjøre hva man vil. Det som vi synes helt supert med sekskjøpsloven, jo nettopp at man ikke legger til rette for den type virksomhet. Og så jeg helt enig med deg. Ja, likevel så det prostituerte selvfølgelig der ute. Hvordan vi tar vare på dem, hvordan vi hjelper dem, hvordan vi hjelper dem med bolig, med oppfølging, med å komme ut av et grep som ofte veldig kyniske bakmenn har, det en kjempeviktig sak for Oslo og for alle kommuner. Men det å liberalisere sekskjøp, det helt meningsløst med tanke på den utnyttelsen. Da skal vi gå videre med partisentrum. Men Kunne jeg bare få en liten kommentar på det innspillet der? Amnesty International uenig med deg. Ja, men det hender jo av og til at det Ok. En helt annen problemstilling, Geir Lippestad. For dere sier at det skal bli en massiv satsing på fornybar energi I programmet. Ja. Det da nødvendig å bygge nye vindmøller I alle kommuner? Turbiner. Neida, det ikke nødvendig å bygge nye vindmøller I alle kommuner. Men hvor mange kommuner vil du bygge vindmøller I? Det overordnede problemstillingen at EU... Eller vindturbiner. Dette så viktig at det gir meg ett minutt nå. EU, Amerika, Kina, hele Asia har sagt at innen 15 år skal vi ut av fossil. Vi skal ut av olje, vi skal ikke bruke olje, vi skal bruke ren energi. Og vår olje kan vi ikke da lenger selge noe sted, den blir verdiløs. Men la oss være litt konkrete her, Lippestad. Du bor I Oslo. Ja. Kan du gå med på at det bygges vindturbiner I Nordmarka? Nei. For å gjøre dette litt skikkelig. Hvis vi kjører gjennom Sverige, så ser vi at svenskene har mange vindturbiner, og det gjør det langs svære veier, og det gjør det der naturinngrep fra før. For eksempel der kraftledningen går. I Norge så bor det stort sett folk der hvor det veier. Ja, men det klart at vi må bygge vindturbiner. Ja, men vil du heller ha det langs E18 nedover I Vestfold enn I Nordmarka? Det klart at langs en vei og langs der det går kraftlinjer, der naturen allerede ødelagt. Det det vi ser I andre deler av verden, det sånn de bygger. Men til spørsmålet ditt,
Det er så lett. Hvorfor skal ikke Osloborger også ta være med den? Jeg har ikke sagt at ikke denne Osloborger skal gjøre. Det vindmøller I Nordmarka. Jeg tenker at det som blir viktig, det at vi ikke sier nei til vindmøller, men at det utredes hvor det kan være, uten at det blir for store inngrep. Og så må vi ha kraft. Folk må ha strøm. Næringslivet må ha strøm. Og det må ikke koste så mye penger. Vi har masse kraftledninger som går gjennom Nordmarka. Det masse skogsbilveier som går gjennom Nordmarka. Hvorfor kan man ikke plassere vindturbinene langs skogsbilveier og kraftledninger I Nordmarka? Det ikke skogsbilveier. Det veldig, veldig enkelt nå å si at nei, det skal ingen vindmøller opp. Men disse har ingen svar på hva Norge skal leve av. De har ingen svar på at vi skal ha billig strøm. Og de har ingen svar på at kraft I Oslo gir enorme inntekter. Hafslund gir enorme inntekter til Oslo. Det blir jo meningsløst å si at man skal bygge vindmøller I hele Nordmarka. Jeg sier at man skal Det tar ikke hele, men deler. Der hvor det blåser, der hvor naturinngrep allerede har skjedd. Og Norge har enorme havområder. Så det der først og fremst okay. vindmøllene skal bygges. Så det vi som bor på Vestlandet som skal ta vindmøllene? Nei, har vi vel ikke så mye folk. Selle? Nei, sentrum tar feil, oppsi igjen. Jeg vil kategorisere vindturbiner som miljøkriminalitet. Det ikke økonomisk lønnsomt. Det ikke energiøkonomisk lønnsomt. Og vi har kraften vi trenger I vannkraften. Vi må regulere de kablene. Det klart at når du har så mye vannkraft, og du velger å gi det til 10 ganger befolkningen I Tyskland, så går prisen opp. Vi har svaret, Geir. Vi skal fjerne grunnrenteskatten, produsere vannkraft, og gjøre som I Finland, som nå skryter av at de har vindkraft og solenergi. I bunnen av den energimiksen ligger kjernekraft, og det basisen I Finland nå. Okay, vi har svarene uten galskapen I vindturbinene. Valtusjø. Ja, og her, folkens, her ser vi jo hvordan man står I spagaten. Det å ha vindturbiner plassert rundt omkring, bare de ikke I sin egen bakgård. Jeg tror ikke du helt har følt med I vindkraftdebatten, når du mener du kan ha vindturbiner langs E18. Det noe som heter iskast. Svære isbiter som kommer flyvende av gårde, som gjør at digre områder må stenges av. Det det vi skal gjøre? Skal vi stenge av E18 også, hver gang det iskast? Det begynner å bli veldig, veldig utopisk, den politikken dere fører der I sentrum. Ugland Jakobsen. Jeg må tilbake til makroperspektivet. Det noe som roten til all elendighet I Norge nå, og det klimanarrativet og det grønne skiftet. Derav kommer alt, blant annet vindkraften og Lippestads ambisjoner tydeligvis da, om at oljeindustrien skal være borte om 15 år. Og jeg vil gjerne også utfordre INP litt på det, for de ikke veldig klare på at de avviser en menneskeskapt klimakrise. Og hvis man ikke avviser en menneskeskapt klimakrise, så står problemene I kø, for da har man et alibi for å ta... Men den debatten, den tar vi ikke her, for vi I et kommunevalg. Nå har du snakket om debatt om vind I 2 runder. Vi har flere tema som vi gjerne skulle innom. Jeg ser på klokka der borte, det bare 11 minutter. Ja, vi er snart ferdige. Ja, vi snart ferdige. Det et spesielt tema? Enda har du ikke tatt opp dette med eldre diskriminering, eller... Men da skal du få lov til å si hva Pensionistpartiet mener om eldre diskriminering. Den største utfordringen vi står overfor nå, det endringen I demografien I Norge. Der fødes mindre barn nå enn det gjort noen gang. De fleste gifter seg ikke før bort I 40-årsalderen og ender opp med ett barn. Det ikke bærekraftig. Så opplever vi nå at I disse dager så krysser grensen mellom gamle og eldre barn og unge. Vi blir flere og flere eldre og pensjonister, og vi blir mindre og mindre barn. Da opplever vi det I kommunene I Norge rundt omkring, at det blir en veldig stor etterspørsel etter helsepersonell innenfor eldreomsorgen. Og så har vi dette med aldersdiskriminering. Hvorfor man 55 år og får beskjed om man ikke attraktiv lenger I næringslivet? Kan kommunene gjøre noe med dette? Ja, det kan kommunene gjøre med. For vi har masse særlig. Man kan endre reglene sine for hvor tid du skal ha pensjon I din kommune. Nei. I mange kommuner I dag 70-årsgrenser for å gå av. Og de like friske mange 70-åringer I dag som de kan være helt... Ja, men dette her jo Stortinget som bestemmer. Nei, de kan bestemme lokalt I mange kommuner hvordan de vil ha det.
Og jeg har selv vært med og tatt opp den debatten i Vestland Fylkesting, så vi endrer en del regler. Du får ikke være valgmedarbeider en gang i kommunen. Du får ikke sitte i forholdsrådet i kommunen. Lyngby? Ja, jeg skal bare si at jeg er leder av helse- og sosialutvalget i Oslo kommune. Og vi har foreslått at alle innenfor helse og omsorg, når de går av med pensjon, om de er friske og har lyst til det, så skal de få tilbud 100% lønn, 80% stilling og jobbe lenger. Da får vi dekket mye av det helsepersonellproblemet som vi møter nå ved at vi er veldig mange flere eldre, og vi er midt oppe i det nå, og i dag er det et kjempeproblem. Og det er vi nødt for å gjøre noe med, for vi alle blir eldre hvis vi er heldige. Og da trenger vi den hjelpen i mat. Man må ikke snakke om den eldrebølgen som kommer. Eldrebølgen er nå. Ren ut fra den. Den er 40 år på hva nå. Hvorfor er ikke pensjonistpartiet det største partiet i Norge? Nei, det kan du godt spørre om. Det kan du godt spørre om. Jeg har dessverre ikke svaret på det. For det vi skal, må konkurrere med så mange andre som også vil være pensjonistenes parti. Vi skal snart avrunde, men vi har fire partier. Jeg har jo lest programmene deres. Og vi har fire partier som... Jeg vil si ligger hverandre ganske mye her. Det er partiet konservativt, det er Industri- og Næringspartiet, Folkets parti og Norgesdemokraterne. Dere er enige om at vi skal si nei til EØS, vindturbiner og eiendomsskatt blant annet, og enige om ganske mange andre ting også. Så et spørsmål til dere. Når dere er fire relativt små partier, hvorfor står dere ikke sammen? Ja, vi har jo slått oss sammen med Helsepartiet. Ja, det går an, og det har faktisk ikke vært gjort på veldig mange år i det politiske landskapet. Og jeg kan love dere, det er ikke noe søndagsskole. Men partiet ditt er vist ikke noe søndagsskole i det hele tatt? Nei, det er det absolutt ikke. Du blir jo beskyldt for å være diktator. Beskyldt for? Jeg er... Du er diktator! Ta det fra meg her! Nei da, det er veldig vanskelig å gå inn, for det er masse hensyn å ta, og det er faktisk også en del lovpålagte regler, ikke sant? Har du vært igjennom et valg, så har du ditt partistøtte. De mister du, og hva skal partiet hete, og så videre. Jeg lover dere, det er... Du vil ikke være med på en sånn sammenslåing. Ikke på en stund enda, i hvert fall. Vi må legge den diktatordebatten litt... Konservativt, vil dere slå dere sammen nå? Nei, jeg tenker at det er bra at vi har mange like fellestrekk, men det har jo alle stortingspartiene også. De er jo så like at det er vanskelig å se forskjell på dem. Samtidig så er det noen viktige forskjeller. Og jeg tenker at det som blir interessant fremover, det er at særlig NRK, jeg må understreke det, velgerne kan like gjerne stemme på en av oss som et av de partiene som sitter på Stortinget, både i dette valget og i neste. Velgerne kan stemme på hvem de vil, de. Ugland Jakobsen, hva synes du om det? Er det noe poeng å slå sammen? Dere driver jo splitter, dere. Ja, vi gjør det. Ja, det må jo innskjæres av og til. Ok. Skjære vekk stifterne av partiet. Ja, det var ikke det som var grunnen til at han gikk ut, da. Det var ikke det. Han fant ut at han skulle starte sitt eget parti, fordi han ville ikke akseptere et flertall i styret. Og det standpunktet som partiet valgte. Men kunne dere tenke dere å slå dere sammen med noen av de andre her? Ja, tanken er ikke fremmed. Overhovedet ikke, men det er som Ove sier her også, en del practicalities som eventuelt må løses først. Det er komplisert. Og så er det at noen av oss er villige til å gå litt lengre enn andre. Og Norgesdemokraterne er vel kanskje blitt de som har gått løs på alle disse unevnelige problemene i samfunnet, og blir kalt konspirasjonsteoretikere, og kanskje da blir litt uspiselige, så kanskje selv for Ove. Det kan gå til, men vi er altså... Han nikker. Hva sa du? Det er uspiselige, han nikker. Han nikker! Han nikker, ja så det, jeg respekterer det. Okay. Men noen må faktisk ta de vanskelige avgjørelsene. Det er ok, men da har du svart på spørsmålet. Baller, Cecilie Lyngbø. Nei, nå sa jo de alt som jeg hadde tenkt å si, at det er vanskelig å slå seg sammen. Vi får bare se hva som skjer mot 2025, mot stortingsvalget. Nå er det et kommunevalg, og vi har jo på en måte våre organisasjoner. Og så snakker vi jo sammen, det gjør vi. Siste ordet til deg, Kjelle. Hvis alle stemmer på oss fire, så skal vi lage et strålende Norge fremover, og sende stortingspartiene ut. Jeg tror det ble siste ord i debatten. Vår tid er ute. Dette har vært en livlig og interessant debatt. Vi har fått vite veldig mye om de andre partiene.
Og det eneste jeg har lyst til å si til dere da som vi alltid pleier å si, godt valg, og takk for alle som kom og hørte på.